kjettingen er på lastebildekket akkurat nå. Det er NM I kjetting her på Kløfta. Blir dette godkjent, tror du? Ja, det håper jeg. Velkommen I bilen her, bilen til Henriksen Solutions, altså lastebil Jonas, som også veldig mange av dere så jeg gjorde en video med, da vi var med Jonas en dag på lastebilkjøring. Det det yrket der når jeg vokste opp I, så jeg jo vant til det. Og mange av dere digger jo lastebilinnhold, det tydeligvis et umettet marked, et innhold, så vi skal selvfølgelig gjøre litt mer sånne videoer. Så denne videoen her blir litt av det, men det blir kanskje ikke så fokusert så mye på kjøring, men det jo en viss viktig ting når du ute og kjører lastebil, spesielt I glatte områder. Nemlig kjetting. Og jeg visste ikke at det her var faktisk mulig. Jeg vet ikke om det har vært arrangert før. Det første gang jeg har fått mulighet til å bli med på dette her. Jeg vet ikke hvor mange av dere som fikk med deg dette her, men på Oslo Motorshow så var jeg innom lastebilforbundets stand, der også opplæringskontoret var også. Opplæringskontoret gjorde der var at de da rekrutterte folk til å bli med da, eller dette med lastebil, for det trengs lastebilfolk. Et yrke også jeg tenker at han fått bak I førerkortet mitt, det sikkert visst. Der var det sånn at jeg snakket med en veldig, veldig hyggelig kar fra opplæringskontoret, og egentlig omregne rundt disse folka som hadde denne steinen. Utrolig hyggelige folk, utrolig kjempegøy, og det et tema som jeg veldig interessert I, veldig brennende for, og det så ville mange også på lastbilvideoen med Jonas. Selvfølgelig vi skal få opp noe mer der, det kommer det. Det jo på grunn av opplæringskontoret at jeg kom I så god kontakt med Jonas, og nå vi her igjen. Så det vi skal I dag, og dette her litt gøy, fordi som jeg sier, jeg vet ikke om det har vært arrangert før, det nemlig NM I kjetting. Som jeg skjønt, så har opplæringskontoret lastbilforbundet da, vært rundt omkring I Norge. Innhentet da folk som gode på å legge kjetting på hjul da. Nå har ikke jeg vært med på å legge så mye kjetting, kun på personbil da, for å si det så. Jeg skal da få lov til å filme og vise fram NM I kjetting. Det folk som skal delta I hvem som legger kjetting på raskest da, så går det på tid. Raskest lærling, raskest yrkesjåfør, ikke sant? De tingene der, det forskjellige klasser da. Så det skal jeg være med på og filme omfang rundt det her. Så nå befinner vi oss I Drammen. Jonas og klipper seg rett bort I gata her. Og så skal vi da bort til Lilly Country Club. Så det vi skal filme I dag jo selvfølgelig lastebilinnhold. Det blir kanskje ikke så mye kjøring som jeg vet her og nå, men det viktig, kall det redskap, verktøy som viktig å ha på bil når føret ja, sykt glatt da, og ikke du får helt tatt noe feste med lastebildekka. Ja. Bare var helt sikker på at du har fått parkeringsboten. Så let's get out of here. Han gjør seg klar. Jeg rakk jo ikke å ha I noe voks eller noe som helst, da, for jeg var redd at jeg skulle få bot. Du får ta resten hjemme med høvel og sånn. Det bare så I speilen inne hos frisøren at det bare politibilen bare gikk. Nei, dette blir en dyr klipp. Jeg får ikke gjort noe her. Det ordnet seg. Det flaks for en gang skyld. Du klar for NM I kjetting? Nei, det ikke. Nei. Nei? Nei, jeg har jo lagt kjetting to ganger I år. Jeg føler meg ikke... Jeg tenkte jo at jeg skulle øve, men det ble jo selvfølgelig ikke tid til det. Vi får se da. Jeg har heldigvis ikke meldt meg på selv, så jeg har en unnskyldning for hvorfor det kommer til å bli jævlig. Det en deltaker, men han ble bare... Nei, du skal være med, du. Ja, så får vi se da. Jeg tror de lærliggende kommer til å ha innersvingen på meg, for å si det sånn. Spørs om de har... Hvor mye de har trent mer? Ja, det sikkert, men jeg håper de bare har trent på det der frittstående hjulet, vet du, som var på transportmessa. Som ja. Du ikke noen skjermer og sånn. Ja. Det litt annerledes. Når du faktisk må krype under innerskjermen der og sånt. Ja, og her må vi jo også kjøre bilen fram selv, tror jeg. Så det jo... Shop, ja, du må være kjapp ut og inn av bilen da. Shit. Da får være litt spretten der. Så du må bare håpe at den ikke driter seg ut og legger strammelåsen på feil side. Ah, da det bare gi opp. Så får vi prøve å stresse og ikke stresse samtidig. Men om jeg ikke vinner kjetting NM da, så har jeg tenkt å vinne banketten etterpå. For banket, det jeg god på. Det finnes flere muligheter. Ja. Vi har med en sånn her pelsdott her, skjønner du. Hallo? Hallo? Du var ikke så interessert nå. Det lastebilhunden min. Lastebil-Libi. Lastebil-Libi. Det var fælt da, den der... Ok. Vil du komme til pappa, eller? Kom til pappa, da. Hva skjer da? Plutselig stopp opp rundt der, altså. Nå er jeg trygg. Nå kan jeg være fred her, da, på å si. Kommer til pappa. Onkel Joachim veldig skummel. Ja, og skjegg. Ja. Det alltid små hunder, altså. Kommer mamma med skjegg, da trekker de munnen, da. Ja, men det vis dominanse, vet du. Så vet du, har han fått seg... Nei, så bra ut det der. Ordentlig greier. Sikkert du kan ha fått lue, men også fått stickers.
Titanic Solutions. Fint det. Selvfølgelig gitt meg lue også, da, vet du. Jeg kler jo opp lue, da. Ser sånn den... Ja, nei, jeg vet... Hæ? Ja. Ja. Funker i hvert fall, det er vel lue også, selv om jeg bruker ikke så mye lue. Jeg er elendig på å bruke lue, det her. Det er knytt. Det ser så rart ut, når skjegget stikker ut sånn og lue og sånn. Det ser mer ut med håret sånn. Selv om den der ettermiddagen har vært stressende for han her, som sagt, han har jo så vidt rukket å klippe håret. Ja. Så jeg ble på vei til... Til lille country club. Bare gå, skal bare gå bort på Scania Crafta, bare låne og sånn her. Skal bare gå og trene opp, eller? Ja, det er vel noe. Skal i hvert fall se hvordan det fungerer, men jeg vet ikke om jeg får tenkt så mye. Men jeg tenker... Jonas skal bare gå og snike seg klokka ett på natta, bare sånn, her skal jeg gjøre på å legge kjetting. Neida. Min beste forberedelse vil jo være å prøve å ikke være fyllesjuk i morgen. For det er jo tross alt hotelloverlatting. Ja, det er en viss fare for det der. Må i hvert fall ha lov å kjøre bort igjen. Veldig fancy. Nei, du skal for å plukke et ganske fancy sted, da. På kløfta, altså. Det er på kløfta. Du har sånn her open sesame-opplegg, det her. Ja, det hotellrommet her var jo fancy. Dette her var jo et helt sykt fancy sted med sykt fancy mat. Jeg var jo nede og spiste med akkurat med Jonas. Hotellrommet her er over alle forventninger, så jeg hadde ikke trodd det skulle være så bra. Og de sa det at vi har bestilt et enkeltrom til deg. Helt greit, setter pris på det. Hallo? Det er en ganske distant TV og senga da. Wow! Liksom her er sånn lite hjørne kolde på. Til det første her er med veranda dør, men det er for å putte vinduet på gløtt. Fordi også hvis du ser ut her, ser det veldig dårlig her. Men i hvert fall der tror jeg E6 går. Og litt borti kanten der borte, så foregår det som skal foregå i morgen. Nemlig NM i kjetting på Scania Crafta. Og der skal kåres en norgesmester i kjetting. Vi er mange norgesmestere, men norgesmester i kjetting, det har jeg aldri vært med på. Jeg vet ikke om jeg har vært filmet av en YouTuber som meg før, så... Og ikke nok med det, vi skal ha en ganske rå konferanser, og det er nemlig Jan-Erik Larsen. Han TV2-bronprofilen, som har en veldig, veldig morsom latter. Det er han jeg har vokst opp med på TV, liksom. Og møte han i morgen, hvis jeg gjør! Det kommer til å bli litt rart og stort for meg. Så jeg vil gi en stor takk til egentlig både Lastebilforbundet og Opplæringskontoret for at det gikk på den muligheten her. Utrolig, utrolig, utrolig snilt gjort. Så hvis du vurderer å bli yrkesjåfør og kjøre lastebil, det er ikke noe å tenke på engang. Jeg kan innrømme å sitte her og si at jeg var usikker når jeg var 18 år. Jeg visste ikke hvor jeg skulle hen. Jeg har akkurat fått lappen på bil, liksom, og så skal jeg kjøre tyngre kjøretøy. Jeg var usikker, men etter noen år og blitt litt eldre og fått litt erfaring med ting og sånt, så solid bestemt på at jeg kommer til å ta lastplappen. Jeg har veldig lyst til å jobbe med det, og det er en ting jeg brenner for, som jeg har sagt tidligere. Det er viktig å bygge opp nye, dyktige lastbilsjåfører, norske for så vidt. Flott å bli inn på dette her, og det blir vel egentlig å vise min reise som å bli fra det jeg er nå et null. Jeg kan godt si det et null. Jeg sitter uten lappen akkurat nå, til å faktisk få tatt lappen på det, og fullført utdanningen min da. Som sagt, jeg har tatt en grunnutdannelse med å gå første året servicesamførsel, når det heter det, jeg vet ikke hva det heter nå, og så transportlogistikk VG2. Så jeg er jo på god vei til å fullføre utdanningen min. Å være med på ting med Opplæringskontoret og Lastbilforbundet, synes jeg er kjempemorsomt. Det tror jeg altså dere kommer til å sette pris på. Det blir gøy i morgen. Men vi kan ta en kjapp tur etter fancy hotellrommet her. Det som sagt, jeg visste litt grann. En stol. Og for å nevne, så er jeg faktisk i 5. etasje, som jeg tror er toppetasje med den bygningen her. Så jeg har fått ganske fancy hotellrom. Det digger jeg altså. Så har vi da et lite skap her med håndkle, og der ligger faktisk en badekåpe. Hvordan kommer badet til å se ut, så lurer jeg bare på oss. Ok, det her var jo faktisk veldig, veldig innenfor og fancy. Det her er faktisk veldig godt innenfor. Wow! Jeg skal teste senga. Å, herregud! Den her var myk. Jeg tror jeg kommer til å sovne på et skudd. Jeg tror jeg kommer til å sove veldig godt i dag. Trina, jeg er så myk at jeg er datt over.
Musikk i midtgangen. Første etasje. Dørene åpnes. Du står om frokosten, Henriksen. Ja, det så mye bra her at... Det blir så mye, altså. Fy fader. Helt sykt. Ja, dette er definitivt. Han har ikke byt, altså hvor langt har det gått? Jeg tror jeg har vært på hoteller i hele Norge, altså. Og dette er definitivt, det er ingen som kan måle seg med. Nei, det her var jo veldig bra. Ferskbrød og ordentlig eggerøre og... Dette får jeg ikke betalt for å si engang. Nei, nei, men det, vi er der liksom. Fy fader, ass. Til noe fancy juice dispenser. Ja, er du klar for enden i kjetting? Ja, for jeg har startet å spise mer, da. Det er så bra frokost at han ikke hadde bare fått spise. Da. Men jeg har vært og trent, så... Og se hva det børger bort på kløfta i, da. Ja. Det er vi spennende, da. Jeg tror det blir bra liv bort på det her, altså. Jeg er litt nervøs for denne godkjøret, altså. Jeg skjønner godt. Så får det være stille og rolig å se på bakgrunnen bak i det. Altså, når vi kom her, var det mørkt. Vi satt og spiste bort i kroken der i går, liksom. Altså, se nå. Sjekk utsikten der. Fin utsikt. Rett ut på bondelandet. Rett ut på kløfta. Kløfta. Han liker seg kløfta. Mm. Det er så tørre det der. Se på døren nå. Åpen sesongi. Her står Henriksen her, vet du. Jeg synes den pikken hans er litt tøff til vei faktisk det der. Skal gi deg en fun fact, den bensinstasjonen du ser i bakgrunnen der. Der fikk jeg den første fartsbota mi. Gjør ikke det igjen! For Scania! Håper ikke bilen bryter sammen da, før vi har rekt å legge på setting. Oi! Du snakker om erfaring, sier jeg. Jeg har mye dårlig erfaring med det, men jeg har ikke noe erfaring med ny Scania. Det kan jo være at det litt bedre, kanskje. Se, Jonas, det Scania! Oh! Glem OL! I dag er det settingen dem! Så nå jo meg og Jonas en time før helt at opplegget starter, og som du ser da, så har jo de satt opp tre skaner her. Her skal jo da selve påleggingen, eller grensene, ligge på kjetting da, foregå. Så da er publikum bortover her, og så har du da en svær storskjerm der, med scene. Hva man kan få til på sånne ting sånne her, altså. Så her skal det foregå at folk skal prøve å legge på kjetting, kjappest mulig. Og da blir det liksom å flytte bilen, og ut og inn av bilen, og sånn, mye fram og tilbake, sånn der å legge på kjetting da. Og sånn, jeg har sett, jeg har jo ikke gjort det selv engang. Det er allerede man har gjort da en kjetting da, for det er mer interessant da. Her er det speilglatt is. Her er det spesering. Bare se om det er håndbrekk på sånn her. Trykk her, fordi hvis du har det elektroniske håndbrekk, så må du gjerne, hvis du går ned automatisk, eller så når du setter den i gir, eller så må du trå inn bremsen for å få det av og sånn. Det trenger du ikke her. Det er millisekunder, ikke sant? Det er lettere å stå opp, så får du ikke håndbrekket da, eller? På denne, gjør du ikke det? Nei, ikke på den elektriske. Nei, ikke på den elektriske, nei. Det er det som er fint, da kan du ha døra opp, ikke sant? Det er da sparer du noen sekunder. Smart. Ikke gi meg den mer nærmere, da. Du kan se kjettingen ligge der, klart til deg der. Bare reise deg så syk ut konkurrenten, da. Ja. Det hjelper ikke det hvis du legger på kjettingen hver dag, da. Det er et denne bil. Hva slags kran har du, da? Nei, jeg har ikke kran. Jeg bruker ikke kran. Jeg tror jeg dævre. Hvem tror du er litt potensielt å vinne i dag? Nei, det er Jonas. Nei, han som er mest stille på hjørnet der, fra Vestlandet. Ja, det er typisk. Han vinner dette her. I asked, who do you think will win today? And they talk about you. Of course. Er den på nå, liksom? Hvor er diesel V8-eren? Her er det bare batteri. Hele veien bare batteri. Og denne kan gå opp til 30 mil i løpet av en arbeidsdag. Og med en pause på 45 minutter midt på med en liten hurtigladning, så er det på. Her kan du spise både rosinboller og sjokoladeboller og boller med non-stop og boller med lime. Mens du kjører rundt i byens gater og leverer til alle. Det gir ikke mening. 20 kilo, hente kompetent på natta. Ja. Det gjør at han står i Bibelen, kommer som en tyv om natten, står det. Ja, for du hører han ikke. Det er for han er stakkaren har mistet håret, stakkaren.
er det oppvarming til starten. Nå kan alle få lov til å prøve å legge på en gang for å bli kjent med både kjettingen og med bilen og alt. Det ikke alle som har kjørt Scania før, noen har kjørt MAN og andre jobber I Volvo. De må bli kjent med gir-system og flørtsystem og... Litt av hvert. Ja, bare må gjøre seg klar. Rockklassen. Det blir spennende. Nå skal lærlingene kjempe om hvem som raskest, da. Legger ut kjettinga på alle sammen, så det da hvem som raskest, da. Da vi får prøve å få litt fram den intense svettekampen. Du klar? Ja. Se på dette opplegget her, at det bor mye spenning der rundt det. Hvem det som kommer først over mållinja, liksom? Folk har et unikt pågangsmot. Folk liksom, jeg skal være først, ikke sant? Så han som holdt på med den blå skaden her, han spant jeg går på isen, da. Herregud. Ja, takk, Ron, gud, Må legge på kjettinga ordentlig, vet du. Ja.
Tenk deg gå fra bunnen til å bli høy som en hane I løpet av halvannet sekund. Dette føles godt. Ja, det godt. Og du fikk jo hjelp av Slurr til han som gikk først over mål, så hadde du ikke gjort ting riktig. Du gjorde alt rett, kom rett bak igjen og banket han for å gi ham det diska. Blir du Norgesmester nok en gang? Nei, det tror jeg ikke. Ja, du ydmyk. Jeg elsker ydmyk. Det var en som var så rask der I start, det tror jeg ikke mulig å... Men se på den overkroppen, han jo bygd på konkurranse og kjetting. Ja, han finner å få med alt det. Dette kommer ikke av seg selv, dette har du ikke etter far din, dette har du bygd helt selv. Ja da. Det ikke gener du har. Så lurer jeg på hvordan far din ser ut egentlig. Ja, han har potensial, han har ikke gitt ikke. Nei. Han gleder meg til å se deg I finalen. Jo, ja også. Gratulerer da. Jo takk. Forløpig I hvert fall. Forløpig. Ikke fra helt nervøs til faktisk å komme mulig videre, så det... Det var en slark nede der som jeg fikk faen ikke på, så var det bare neste lenka. Hadde jeg dratt I den litt før, så hadde jeg gått fortere. Kan det ikke være kun raskest, kun altså litt presisjon også, da man gjør riktig. Det bra det? Ja, det bra. Skulle bli så spennende. Ja, nei, ikke. Hva faen? Over all forventning. Syk gøy. Oi. Ja. Blir takk. Eller skade. Fy faen. Men du har skjedd det giret litt forskjellig. Så det som du dro frem av. Jeg bare, nei, hva faen skjer det? Oi, kom igjen da, tenkte jeg. Det en veldig bra opplegg, ass. Det jævla spennende sagt, å se hvem som... Ja, det sykt jævlig sært på hvem som får på det her først. Men kom an, det dritspennende å se på. Ja, blir han, eller blir det han? Hvem som vinner? Helt siden jeg ser den her. Hvordan har det vært å ha med noen bil på? Ja, det god sånn. Og da blir det satte på navnet som vi har først. Han har
bakover på andre siden her. Jeg vet ikke hvor nære jeg men det jo langt på den andre plass. Og det proffplassen. Herlighet du konkurrer med Norges beste lastbilsjåfører. Ja. Nå skal du få lov til å konkurrere deg, Jonas, og gjøre deg klar. Ja, fokusere på det. Vis deg fra din beste side nå. Ja, tenk om hvis det blir da. Norgesmester? Ja. Så det to. Jonas har gjort det her. Han har gått og grua seg i hele går, han. Men får vi se nå da. Når han klarer seg. Vi får se. Det jo fire punkter som skal passe riktig nå. Det godkjent! 2:50 og 84. Gratulerer! Det timer, har du lagt det her også. Nei, to ganger i år, så er gratulerer! Tusen takk. Og tiden 2:51! Det faen, mann! Han var jo langt bak, han var lenger. Ja, jeg begynte å lure litt for deg. Tusen takk. Det fantastisk. Kjører du flere utdeling, da blir det bra. Gratulerer. Er norsk transportnæring stolt av deg, ass? Ja, det bra. Spre det videre. Yes, gratulerer. Takk. Tror du dette var en OL-gren? Ja, det synes jeg. Vi hadde slått kineser, da. Prøve, så nå skal vi sette i gang. Ja, jeg får høre da. Jeg skal bare fortelle alt vi har gjort i dag.
Så nå skal vi sette av gang for fullt, og så kjører vi på 20 spagettisuppe under lastebilen og får jekke på det bakhjul og framhjul og alt som er. Sette på kjetting og kjører gubbe her med over fjellet. Guff, du trodde med mer fint det her, men så har det vært i blikk. Den delekta husen du imot elektrisk bil også i tillegg. Hvor faen dyrt! Ja, så går det med Norgesmesteren? Nei, jeg fortsatt dritvarm i trynet, og nå er vi klare for øl. Ja, nå er vi ferdig. Ferdig med klaging. Ja, bra jobba. Jeg beundrer sånne som konkurrerer daglig sånne sporter og sånn. Ja, det hardt. Så han der, han gjort så bra i dag. Du var jo veldig små, altså kjempenervøs til morgenen egentlig. Jeg så det på deg at det var sånn, hvor er det skriver jeg meg liksom. Ja, jeg tar det rimelig seriøst da. Ja. Har du vært sur hvis du har fått tappa? Jo, jeg blir litt forbannet på meg selv. Ja, altså, jeg hadde ikke blitt sur eller skilt på noe, men jeg blir mest sint på meg selv. Hvis jeg gjør noe feil, bare, faen, er det mulig eller noe? Ja, det er typisk deg som var i går når jeg drev og kjørte bil. Flytt døre! Så der hadde vi Jonas. Ja, jeg skulle til frisøren. Ja, de måtte nå. Da fikk vi sånn der privat tour med Jonas, der det var en av oss ikke klarte å blinke, eller skulle blinke, og så kjørte han aldri inn, og da ble du sur, altså. Neida, han er ikke så sinna hele tiden. Nei, jeg er ganske sinna. Nei, kjernekar. For å plukke ut dere som er her i dag, som er de beste i Norge. Og så er det sånn at for å være med i dette mesterskapet, så må man være enten lærling, eller være yrkesjåfør og aktiv i yrket. Er det fisk? Ja, det er fisk. Det er hvite fisk. Ja, kan du begynne? Nei, men... Det gikk jo rett med. Nei, der. Oi! Jeg trodde aldri skulle vinne over noen tømmebilsjåfører. Ikke! Nei! Med så uflaks som jeg har med alt annet, så tenker jeg at nå er flakskvota mi brukt opp i år. Det var det. Så da, ja. Takk meg på TikTok'en. Ja, nei, men jeg synes det er kult å se så motivert ungdom. Jeg tror de som kom fra skolen i dag også synes det var dyrkult. Og jeg håper neste år at vi får med enda flere, både fra skolen og andre interesserte. Kanskje vi kan legge det for nerd, jeg vet ikke. Da er det tømmerlesing. Da er det skikkelig. Ja, det er skikkelig. Det er egentlig ikke veldig, jeg er ikke så veldig godt for deg, men det er ute på kjøret, på is eller sky, på landet, vei eller i by. Du må være god sko for å komme fra. Kjestinga må være passe strand. Yeah! Hør det, kjetting, hør det. Kjetting, hør det. Kjøre, og du må kjøre, først det beste, du kjøre.